Du kommer til å angre. Det er sikkert. Det er derfor dette er så tragisk. Fordi om noen år så vil du kanskje ha barn likevel. Eller uansett, du kommer til å oppleve noen flere forhold. Og da kommer du til å skjønne at det vi har nå, det er unikt. Men det vet jeg. Nei, du vet ikke det. Jeg vet det, for jeg har hatt mange forhold. Jeg vet hvor vanskelig det er. Det er ingen som snakker sånn som vi gjør. Det er ingen som ler så mye sammen. Hvem vet, kanskje vi finner tilbake til hverandre. Det går jo egentlig ikke så bra. Du vet ikke at han er syk. Aksel? Har du ikke hørt det? Han har kreft. Sorry, jeg var helt sikker på at du visste det. Det har gått veldig fort. Så hadde jeg gått alt for langt da de oppdaget. Sorry. Kreft? Bukspyttkjertel. Kreft. Er du gravid? Jeg har sånn stemmen din i hodet mitt. Jeg har noen veldig gode samtaler med deg fortsatt. Også. Jeg skjønner ikke, jeg har vært som alt, ok? Det er noe dritt og halvbomt. Det er noe dritt. Alt er bare dritt. Det er det. Jeg vil ikke at du skal gå rundt og huske meg. Jeg vil ikke være en stemme inn i hodet ditt. Jeg vil ikke leve i bibel og kunst min. Alt det. Men bare leve videre i leiligheten. Leve. Leve i leiligheten min sammen her. At vi skal ha det fint.